Hei og velkommen til Så du tror du kan bake. Bakeprogrammet der deltakerne kjemper om å bli Voldas beste baker. Og her dagens utfordring. Dagens tema det kjærlighet. Og dagens kake en sjokoladekake. Og på bordene her så står alle ingredienser dere trenger. Og noen av de passer kanskje ikke helt inn. Dere klare? Veldig klare. Da det bare å starte. Ok. Varsågod. Vi går på tid, så vi må raske på. Og ja, når jeg skulle lage sjokoladekake, så tenkte jeg at det var veldig enkelt. At det ikke var noe problem, for det har man laget flere ganger før. Og det liksom bare melk, egg, mel, sjokoladepulver og ferdig, liksom. Men det bør på noen utfordringer allikevel, da. Nei, det plastikk, det. Jeg kan ikke ha den på den. Jeg så en sånn der... Det silikon. Det det? Ja. Jeg kan ha den på sånn? Mm. Jeg ikke så teknisk av meg, skjønner dere? Og jeg tror jeg dreit meg litt ut igjen nå. Hva sånn det? Jeg tror jeg brukte olja. Jeg tror ikke den skal oppi her. Skjedde noe feil? Det står jo olje der da. Ja. Men det var en ting som ikke skulle være med. En eller flere ting. Vi fikk jo alle disse ingrediensene på bordet som var ikke alle de vi skulle bruke. Og jeg tenkte jo ikke så langt når jeg sto der. Så jeg heldte jo oppi olje i røra etter at jeg tatt smør. Så det ble veldig mye fett, og den ble veldig rennende. Så da hadde jeg allerede brukt opp alt av melet mitt. Så jeg prøvde å tilføre litt ekstra melis for å liksom stivne i gryta. Eller sausen da. Nei, røra heter det vel. Men det ble ikke noe særlig bedre. Så den ja, det ble ikke helt gjennomstekt, kan du si. Ja, men har du bakt sjokoladekake før, eller? Er det vanskelig? Siste gang jeg lagde det, så har det vært sånn Toro 1, 2, 3. Så det er lenge siden jeg lagde det fra bunnen av. Men jeg tror jeg husker det. Ja, du lager ikke fra bunnen av når du ikke pisker det selv. Ja, jeg kan ikke bake, liksom. Men måtte prøve noe nytt, da. Ja, du bruker den du skulle frem og dra frem pisken, men greit. Altså, jeg vet jo at man skal ta det tørre først. Så jeg gjorde det, og så tok jeg det våte, så følte jeg at jeg var på god vei. Og så vet jeg bare at når jeg har lest oppskrifter, så vet jeg at det alltid olje i kake. Men så vet jeg at det alltid smør i kake. Så jeg visste ikke at man ikke kunne ha begge deler. Hvordan går det? Det litt ut som popcorn. Så veldig godt ut. Hva det du begynte med når du startet baken av? Begynte med det større. Ja. Og egg, eller? Egg, ja. Melk skal jeg kanskje ha. Ja. Jeg har aldri bakt noe som helst før, i hvert fall ikke alene. Jeg tror jeg kanskje har bakt før, men da var det i grupper på heimkunnskap på ungdomsskolen. Hvordan går det her? Har du kommet videre i prosessen? Ja, jeg har endelig klart å kanskje finne ut av den maskinen. Oi, jeg håper... Det ligner jo på en røre, da. Det begynner å ligne på noe. Så nå bare må jeg tenker et steg. Nå tror jeg tar toppingen. Fordi det blir... Ok, du har litt sånn føre hver. Ja, jeg tror at den toppingen kommer til å bli litt viktig også, så jeg planlegger litt i forveien. Jeg putta peanøtter i kaka mi. Det skulle jeg kanskje ikke gjort. Det ødela mesteparten av sjokoladesmaken. Au. Har du hatt hansker, vet du? Ja. Det gjorde men, det. Men skal du bruke hele Loreen? Vet du hva? Jeg gjør det. Det var dumt for de andre. Det var veldig dumt for de andre, men må man ikke være litt egoistisk? Jo det, jeg lov det. Men jeg synes det var veldig kreativt med min Oreo-bunn, og den hadde jeg store forhåpninger til. Så det var litt kjedelig da, når resten ble suppe. Er det flytende lava? Jeg synes du skal gjekke deg inn. Oi, det der en fin folk flytende... Folk vet om man ikke skal putte gjær i kake. Nei, folk vet ikke det. Nei, ferdig. Ja, din ble jo faktisk litt... Ok, nå får du bare... Hvordan med din sånn og min sånn, altså min ble suppe? Kom deg opp, kom deg opp. Det var jo ikke så ille det da. Det lukter jo helt jævlig, ja. Lukter det ikke bra? Nå ser jeg, skimter jeg litt av Oreo-blandingen. Tror du jeg kunne liksom tatt den opp? Du hadde det oppi der også? Jeg litt usikker, fordi det litt dumt at alt går til waste, da. Er alt ok her? Ja, nei, egentlig ikke. Du ser denne kaka, at det er tøyt sånn ingredienser ut. Mm. Sånn gugge. Bakst.
Røre heter det vel? Ja. Ja. Nei, nå kalte du det bakst også. Ja, ser du. Ja, blir påvirket av deg, vet du. Sånn, se. Her har jeg oreoblanding. Det er som jegergryte. Hva er det du mener? Din ble jo kjempefin, Anders. La oss håpe at utseendet teller. Den var kjempefin. Den kan du faktisk work with, holdt jeg på å si. Ja. Forhåpentligvis. Nå skjer det ting her. Ja, nå prøver jeg å overføre kaka til serveringsfatet. Du lager stykker også, ja. Jeg lager stykkene fra flere. Men du, konsistensen så jo veldig fin ut, da. Ja, den var jeg veldig fornøyd med. Den er ikke sirup, så jeg forhåpentligvis vinner på det. Du håper det? Jeg håper jeg vinner på at det ikke er sirup. Ja. Det tror jeg blir min sterkeste side ved denne kaka. Det kan se sånn ut nå, ja. Nå her kan vi bare takke og si farvel til. Ja, du tenker det? Ja, jeg har funnet en ny plan. Ja, det blir de... Plattene. Platter. Men, hva skal du servere det på da? Et fat. Ja. Så jeg tror jeg tar oss og tørker det fatet først. Ja. Det ble en sørlekake. Da må jeg finne på noe annet da. Og da ble det jo muffins-varianten. For jeg så jo at toppen av kaka var jo litt stekt. Så da kunne jeg bruke det til noe. Så da ble det muffins. Veldig uattraktive muffins. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Slutt å bak! Jeg tenkte egentlig litt først sånn, jeg så for meg at min sjokoladekakke skulle være helt sånn mørk sjokoladekakke. Og så skal jeg pynte med litt sånn, hva heter det for noe? Jo, rosa. Litt sånn rosa... Jeg ble litt stresset når jeg så Andreas, for han var helt rå med de der blomstergreiene sine og sånn. Jeg har aldri greid å... Jeg prøvde å lage et hjerte da, med marsipan. Andreas hadde... Altså, Andreas putta olje opp i kaka si. Og han putta også smør opp i. Det ødela den, liksom, hele kaka, liksom, hvordan han bygde opp kaka si. Ja, jeg synes jo det å ha gjær i kake såpass, kan man på en måte vite at det gjør man ikke. Skal ikke jeg være moralpoliti når jeg ikke vet at man ikke skal olje og smør, men gjær er liksom helt ut av boksen da. Det synes jeg var litt morsomt. Kanskje litt veldig morsomt. Men det som gjorde meg mest glad, det var at Vive hadde rett og slett bare sånn der lava. Type kake. Det var rett og slett bare flytende gugge som kom ut av den ovnen, og jeg bare tenkte, ok, jeg kan ha en skikkelig stor sjanse til å vinne her. Det her kan være min gang. Hei, judges! Hei! Her er kakene mine. Oi, oi. Opprinnelig ideen til kaken min. Det er, hvis dere ser nederst her, så er det sjokoladekake, som jeg putta bringebær oppi. Ideen var jo god, men ja. Fremstillingen. Det er et eller annet. Altså, utfallet var kanskje litt... Ja. Ja. Nei, det er litt rustikt. Og... Rustikt på den her. Han får jo i hvert fall godkjent i og med at han har mer kake på siden her. Ja. Nei, det fikk jeg tynt av chili. Den var liksom... Det er... Den delen er innenfor temaet i hvert fall. Men har du brukt bringebær i røra? Mhm. Det smakte egentlig ikke så mye. Nei, fordi han brukte apelsin, og den overdøver jo bringebæren. Ja. Og så var det litt den kaffesmaken også, tror jeg. Tar litt av. Jeg tror problemet har vært litt sånn, og litt for mange smaker. Jeg tror det er det jeg skulle si, at jeg tror det er litt mye av det gode, liksom. At en har overdøvet litt andre, og at han kunne heller gått for en færre renere smaker, da. Ja. Hei, hei! Hallo! Hei! Da er vi spente. Ja! Ta-da! Dette er min sjokoladedrøm. Da får jeg da. Hvis det var det samme. Det ser ut som om jeg har tatt glasur nederst. Ja, er det glasur? Eller kanskje det er kake? Det er kake, tror jeg. Jeg tror det er litt
lite stekt kake. Ja. Som jeg skrapet sammen I en muffinsform. Det var en god blanding av smaker. Oi, det, smaker. Det var litt godt. Ja, det var litt smaker, i hvert fall. Det var litt rå. Nei. Nei. Det var litt flytende. Det var litt, rett og slett flytende. Ja. Og det var synd, fordi her det smaker å hente. Ja. Jeg tror det blir konklusjonen, kanskje. Ja. Det var en god idé. Ja, god tanke bak. Men kunne blitt litt mer stekt, kanskje, og droppa enkelte. Ja. Enkelte ingredienser. Mm. Ja. Her kaken min. Det en helt vanlig sjokoladekake. I deien, i bunn, så det peanøtter. Og så det pyntet selvfølgelig med hjerter på toppen på grunn av tema og kjærlighet. Og så det også basert på sånn elsker, elsker ikke blomst. Det derfor det også delt i seks. Vær så god. Takk, takk. Ja, hva skal vi si om... Det her da. Det en kake. Ja, og reise stykker. Ja, ja. Resten da. Lik ideen da. Ja. Elsker, elsker ikke. Det passer jo temaet midt I blinken. Ja, så det jo en liten fisk med pianøtter I kaka. Ja, så det håper jeg man får salte. Ja, salte. Det absolutt. Oi. Det ganske stor da. Veldig tung kake. Ja. Den ser litt tørr ut, noen steder. Jeg tror den litt crispy på toppen. Ja, det var det. Det var litt sånn bolle... Det kan være hjernen sin skyld. Ja. Oi, oi, det var veldig tørr ut. Den var tørr. Ja, tørr, det kanskje ordet. Men, det var veldig lite smak, så det liksom... Det smaker peanøtter. Ja. Ja, peanøttene kommer veldig tydelig frem her. Ja. Mulig de burde vært smuldret opp. Ja, kanskje. Hakka. Mm. Ja. Ingen av kakene var egentlig som vi forventet, og vi dommerne vi kom fort frem til hvilken kake vi syntes var best. Den hadde mye god smak, og vinneren Andreas.